Har du hørt om at det er krig noe sted i verden? Jeg har hørt at det er krig i Ukraina. Jeg har hørt at det er krig i Palestina. Jeg har hørt at det er krig i Sudan. FN frykter at opp til 270 000 sudanere kommer til å flykte til nabolandet. Beiruts gater fylles opp med familier på flukt. Over 1,2 millioner mennesker har forlatt hjemmene sine. Ser du på nyheter, har du nok fått med deg at det ofte handler om krig og mennesker på flukt nå om dagen. Fjerdeklassingene Snorre og Sigurd har fått det med seg. Fra Ukraina og Russland. Jeg vet at det er krig i et annet land også, men jeg husker ikke navnet på det landet. Men jeg vet at det er mye krig på planeten. En som definitivt har fått det med seg er Espen Barth Eide. Vi møter ham på kontoret i Utenriksdepartementet. Som utenriksminister jobber han sammen med mange andre ledere fra hele verden. De snakker mye med hverandre om det som skjer i verden nå, og hvorfor det er viktig at vi bryr oss. Hva er det som har skjedd de siste årene? Ja, det er dessverre ekstra mye krig akkurat nå. Det er det bare å innrømme. For 2,5 år siden så gikk Russland inn i Ukraina for fullt. Da ble det en full krig mellom Russland og Ukraina, som Russland startet. Og for litt over et år siden så begynte denne runden med konflikter i Midtøsten. Der har det vært krig mange ganger før. Men det har da først vært et voldsomt terrorangrep fra Hamas i Israel, og så en voldsom krigføring fra Israel inne i Gaza. Og akkurat nå er det Libanon, som er rett nord for dette, som er i alles bevissthet. Og det er de krigene vi hører mest om. Og da jobber vi jo veldig sammen med mange andre land som tenker som oss, hvordan man kan både få til våpenhvile, få slutt på disse krigene, men også få politiske løsninger som kan vare. Når disse krigene og konfliktene pågår, hva er det som uroer deg mest? Jeg uroer meg jo for det første for alle de helt uskyldige, vanlige, sivile menneskene, barn, kvinner, menn, folk som ikke har noe med krigen å gjøre, som alltid er de som blir rammet mest, altså som dør eller lemlestes eller mister hjemmene sine eller familien sin. Det er jo det aller verste med disse krigene. Men så mener jeg at vi som bor i et trygt land, nettopp derfor må bry oss om alle de som ikke har det bra, alle de som lider, føle med de menneskene, enten det er i Ukraina eller i Gaza, som nå lider. Og jeg er veldig glad for at veldig mange her i Norge, også mange unge mennesker, bryr seg, engasjerer seg og spør oss om hva de kan gjøre for å hjelpe de som har det verst i verden akkurat nå. Høyre! Dette er Aya og Kerim, 13 år gamle fra Oslo. De føler med dem som opplever krig, og synes det virker som at mange mennesker lider nå. De har spørsmål om både krig og fred, og en som kan svare på det er Siri Aas Rustad. Hun jobber på PRIO, Fredsforskningsinstituttet. Hun ser på tallene hvor det er krig og fred mellom land, grupper og mennesker. Med andre ord, dette er en dame som har full oversikt over hvordan det egentlig går med verden. Hvordan går det med verden i dag? Hvordan går det egentlig med verden? Altså, hvis vi ser media, så kan vi tenke at det går ganske dårlig. For det er jo veldig mye snakk om krig. Vi vet jo at det er krig i Ukraina, vi vet det er krig i Israel, vi vet det er krig i veldig mange andre land også. Men det betyr jo ikke at det er bare går dårlig i verden. En annen ting som kanskje er litt positivt og litt fint er at veldig mange er flinkere til å gå ut og demonstrere og vise at de kanskje ikke er enige i det som blir sagt av myndighetene sine og prøver å hjelpe andre. Så det er en positiv ting. Vi vet om kriger i blant annet Ukraina, Russland, Israel, Palestina og sånt, men hvilke andre steder er det krig i verden nå? Ja, godt spørsmål. Faktisk i fjor så var det 59 konflikter i hele verden, og de to du nevnte, det er bare to av de. De aller fleste konfliktene, de er i Afrika. I land som Mali, Nigeria, Demokratiske republikken Kongo. Og så er det en del konflikter fortsatt i Midtøsten, Syria og Jemen for eksempel. Og så har vi en del i Asia. Myanmar for eksempel er et land med mye konflikt. Er det noen kriger vi i Norge ikke hører så veldig mye om?
Ja, det faktisk de aller fleste krigene i verden, tror jeg, vi ikke vet så mye om. En konflikt, for eksempel, i Etiopia. Og i 2021 og 22 så var det en kjempestor konflikt, en borgerkrig i Etiopia. Og det var faktisk flere som ble drept i den konflikten enn i Ukraina. Men det skulle vi jo ikke tro, sånn som media fremstiller det. Og litt av grunnen til at det er sånn, handler jo om at Ukraina og Russland, det er veldig nært oss. Så vi bryr oss kanskje mer om det. Slava Ukraina! Og Israel og Palestina, det er en konflikt som er veldig viktig for verden. For alle de store landene i verden, sånn som USA, Frankrike og Tyskland. Og derfor får vi mye mer fokus på det. Så derfor fokuserer media mye mer på det, verdenssamfunnet fokuserer mer på det, og så blir det ikke så mye oppmerksomhet til alle de andre. Og det er jo veldig, veldig synd. Så det er trygt i Norge? Ja, det er helt trygt i Norge. Og grunnen til at det er det, er at vi har en stabil, demokratisk regjering med politikere som ønsker det beste for landet vårt. Og så kan vi jo være uenige med politikerne, men de ønsker det beste for oss. Vi har gode naboer, vi har gode forhold til naboene våre, selv om vi synes at det er fint at svenskene taper innimellom, så har vi gode forhold til dem. Og vi er også medlem av internasjonale organisasjoner, så FN, og vi, om vi ikke er medlem av EU, så har vi et nært samarbeid med dem, som også er gode støttespillere. Så i Norge så er det trygt.